Nå da, Team Regnbakk innenfor Moss i 16 meter, nå videre inn til Tun! Altså, Håvard Tun da! Innbytteren sender Moss opp i 4-1! Bukker opp ballen, slår tvers igjennom der til Thomas Kjær, som kommer alene mellom spiller, Håvard Tun alene, og der er det en uke i Moss fotballklubb! Nytt tillegg fra høyre, inn i boksen, og for en uke skår! Håvard på ball, Elshaug, ligger inn, og der kommer Stussen! Der kommer Stussen! Olin gjort av Josef Scheib, og så kommer innlegget, og så kommer skåringen! Strålende Josef Scheib og Håvard Tun! Hens ut igjen fra Odd. Jensen får ball tilbake, og legger inn på nytt, og så Tun dukker opp der! Og til Elshaug, og det er lekkert av Elshaug, til Thomas Clausen, og til Håvard Tun! Og så har Håvard Tun skåret sitt tredje! Der får du Håvard Tun! Der! Håvard Tun! Ja, 2-0! Gjennom Josef Scheib. Det er flott. Og så foran til Håvard Tun, som setter inn 3-0. Da er spikeren der.